I sanning verdig og rett er det, at vi alltid og alle steder takker deg, allmektige Gud, evige Far, ved Jesus Kristus, vår Herre. Han som gjorde oss til sine læresveiner, og lova å være med oss alle dager, så lenge væra sår. Ved han lovsyng englene din herligdom, og de kirke i himmelen og på jorda, prisa navnet ditt med samrøysta lovsong. Med deg vil vi òg blanda våre røyster, og tilbeande syngja.